Hei du lille venn. Velkommen til en helt spesiell verden. I denne verdenen er det veldig morsomt, kan du tro. Alt fra hoppende griser og uoppdragne apekatter til dumme politimenn og en vakker, svært klok og passe tjukk mann i sin beste alder. Men før vi går inn i denne verdenen, skal du få vite litt om Astrid Lindgren. Astrid, det er hun som har skapt denne verdenen. Hun ble født for ganske mange år siden på gården Nes, i nærheten av Vimmerby i Småland i Sverige. Pappaen til Astrid, Samuel, ble glad i Hanna, mammaen til Astrid, da han var 13 år. Hanna var 9 år da. De giftet seg 17 år senere, og 2 år etterpå ble Astrid født. Det var i 1907. Da Astrid vokste opp, begynte hun å jobbe i en avis i Vimmerby. Men et par år senere flytter hun til Stockholm. Der treffer hun Sture, som hun gifter seg med. En dag spør Karin, datteren til Astrid, om ikke Astrid kan fortelle om Pippi Langstrømpe. Astrid finner på en historie om en jente med fregner og røde fletter som bodde i et hus sammen med apekatt og en hest. Slik ble historien om Pippi til. Hei, Pippi! Hei, så hyggelig! Noen år senere skrev Astrid om Bertil, en liten gutt som var alene hjemme og kjedet seg. Plutselig fikk han besøk av en bitte liten gutt som het Per Pusling. Det viste seg at den lille gutten hadde flyttet inn under sengen til Bertil. Ding! Hei, Per Pusling! Litt senere begynte Astrid å fortelle om en som het Karlsson. Du kjenner kanskje igjen denne lyden? Nettopp! Karlsson på taket. Heisan, hoppsan! Hei på deg, Karlsson. Karlsson bor i en annen del av byen, langt fra Lotta i Bråkmakergata. Lotta bor der, sammen med søsknene sine og mamma og pappa. Lotta kan være ganske bestemt hvis hun vil, og som oftest vil hun. Hei! Hei, Lotta! Se, der borte er Junibakken. Der bor Marikken og lillesøsteren hennes, Elisabeth. Hei, her er jeg! Hei, Marikken. Marikken bor i et veldig fint hus sammen med mamma, pappa, Elisabeth og Alva, som bor i pikeværelset. Marikken får av og til noen sprø innfall. Og det går ikke alltid slik som hun har tenkt seg. Nei, men der er jo Emil, fra Lønneberget i dypeste Småland. Den gutten har det ikke lett med alle sprell og rare ting som skjer bare han står opp om morgenen. Du vet kanskje at han ganske ofte må være i snekkerboden og tenke over hva han har stelt i stand. God dag! Sånn. Nå har du fått se hvem som finnes i denne verdenen. Nå kan du leke med alle sammen. Og for hvert spill du finner, blir eventyrverdenen større og større. Håper du får det gøy. Jeg har med Bamsen. Hei, hei! Nei, men hei, Sam! Hei! Hei! Hei, Sam, hoppsan! Åh, som jeg har ventet. Hei, hei! Hei! Nå har vi kommet til Bråkmakergata. Her bor Lotta, sammen med broren Jonas og søsteren Mia Maria. Ja, egentlig heter ikke gata Bråkmakergata, men Krukkemakergata. Men helt siden Jonas ble født, har det vært krangling i huset. Særlig tidlig på søndagene, når pappa vil sove lenge. Kanskje bodde det krukkemakere her før i tida, men nå for tida bor det bare bråkmakere her, pleier han å si. Så derfor må det hete Bråkmakergata. For lenge siden, da Lotta ville flytte hjemmefra, flyttet hun inn hos fru Berg,
som bor i huset ved siden av. Der fikk hun et eget rom på loftet. Lotta flyttet fort hjem igjen, men av og til går hun bort til fru Berg og spiller spill. Da Lotta fylte 5 år, fikk hun en ny, fin rød sykkel. I begynnelsen var den litt vanskelig å sykle på, men nå er Lotta den raskeste syklisten i byen. Av og til får hun lov til å bli med når Jonas og Mia Maria drar ut for å sykle. Hei, jeg heter Lotta. Skal vi leke? Først må du hjelpe meg å finne bamsen. Bamsen er favorittkosedyret mitt, men akkurat nå finner jeg han ikke. Jeg tror jeg lekte med han på rommet mitt sist. Kom! Hei, jeg er ikke noe glad. Jeg finner ikke igjen bamsen på rommet mitt. Kan du hjelpe meg? Nei, der var han ikke. Det er jo ikke plass til han der. Jeg kan ikke huske at jeg lekte med bamsen der du leter. Der var han ikke. Nei, nå er du langt borte fra bamsen. Ikke der. Jeg kan ikke huske at jeg lekte med bamsen der du leter. Men skynd deg, jeg vil ha bamsen nå! Der et sted er han kanskje. Der var du, bamsen. Endelig. Takk for hjelpen. Nå var du flink. Nå kan vi gå ut og leke. Bamse, nå må du skjerpe deg. Jeg har faktisk ikke tid til å løpe rundt og lete etter deg hele dagen. Hva vil du gjøre? Styr meg og velg hvilken vei vi skal kjøre. Pass på så vi ikke kjører inn i noe. Skynd deg sånn at vi rekker å ta igjen Jonas og Mia Maria. Nå kjørte vi inn i et hinder. Hvordan er det du kjører egentlig? Lotta, jeg sa jo at det var litt for vanskelig for deg. Du må være raskere hvis du skal følge med oss. Det var faktisk ganske mange bakker. Det er ikke så lett når man er så liten. Vi skal nok vise dem neste gang. Ganske. Helt riktig. Riktig. Bra. Ja, riktig vei. Nå kjører vi riktig. Hei, Lotta. Så flink du er til å sykle. Nå må du sykle enda fortere hvis jeg skal klare å ta oss igjen. Bare sykle i vei, dere. Jeg kan også sykle fort. Helt riktig. Ja, riktig vei.
Der kom Lotta. Bra å sykle. Men nå må du sykle fortere. Vi skal nok ta dere igjen. Bare vent, dere. Bra. Nå kjører vi riktig. Riktig. Bra. Nå kjører vi riktig. Ja, riktig vei. Bra, Lotte. Du klarte å sykle helt hit. Men nå blir det vanskeligere. Følg med. Jeg kommer. Bare vent, dere. Riktig. Helt riktig. Ja, riktig vei. Nei, det var ikke så bra. Vi vant feil vei. Lotta, du har blitt mye bedre til å sykle. Ja, du var rask der. Jeg sa jo at jeg kunne sykle like godt som dere. Det var jo ikke så vanskelig i det hele tatt. Ja, nå kommer vi faktisk ganske langt. Bra. Nå kjører vi riktig. Riktig. Helt riktig. Bra. Hei, Lotta. Så flink du er til å sykle. Nå må du sykle enda fortere hvis jeg skal klare å ta oss igjen. Vi skal nok ta dere igjen. Bare vent, dere. Nå kjører vi riktig. Ja, riktig vei. Helt riktig. Se, der kom Lotta. Bra å sykle. Men nå må du sykle fortere. Bare sykle i vei, dere. Jeg kan også sykle fort. Riktig. Ja, riktig vei. Nå kjører vi riktig. Bra. Helt riktig. Riktig. Ja, riktig vei. Bra. Bra, Lotte. Du klarte å sykle helt hit. Men nå blir det vanskeligere. Følg med. Jeg kommer. Bare vent, dere.
Nå kjører vi riktig. Helt riktig. Riktig. Nå kjører vi riktig. Bra. Helt riktig. Riktig. Ikke dårlig, du er jo rask. Men nå klarer du nok ikke å følge med. Ha det. Vi skal nok ta dere igjen. Bare vent, dere. Oi! For farao, nå kan vi ikke sykle med. Lotta, du har blitt mye bedre til å sykle. Ja, du. Så gøy det er å sykle. Hva vil du gjøre nå? Ja, vi ser etter om fru Berga er hjemme. Hei, er du her på mitt loft? Ja, men det er vel mitt loft også. Men det er lenge siden du har vært her, så jeg tok fram dette gamle spillet her. Er det et spill? Det ser rart ut. Ja, det er lagd for lenge siden. Vil du spille med meg? Klart jeg kan, men det må ikke være for vanskelig. Da blir jeg sint. Vi kan vel prøve? Ok. Først får vi noen kort. Hvis du får tre like, har du fått en tress. Det er bra. Men hvis du får den røde røveren, så har du tapt. Så det er om å gjøre å bli kvitt den. Hvordan blir man kvitt kort da? Ved å vinne på esken. Vinne på esken? Ja, se her. Jeg tar fram et spørsmål her nede. Så kommer det fire svar på spørsmålet her oppe. Så gjelder det for deg å velge riktig svar før meg. Hvis du... Er du klar? Jep. Da begynner vi. Her kommer et nytt spørsmål. Ni. Og svaret? Velg raskt nå. Den tror jeg. Oi, så rask du var. Nå får vi se om du valgte riktig. Se, du hadde rett. Da får jeg ta et kort av deg. Så bra, ta et dårlig kort. Se der, tre like. Å nei, nå kan du kaste. Nå tar jeg fram et spørsmål. Vær klar. Gul. Hvilken velger du nå? Den. Nå var du først. Nå ser vi etter om du hadde rett. Auda, du valgte visst riktig. Da får jeg ta et kort av deg. Det var på tide, det synes jeg. Klart for et nytt spørsmål? Hold deg klar. Sko. Velg et svar. Jeg tar den der. Heisan, nå var du før meg. Nå tar vi fram svaret og ser etter. Se så flink du er. Da får jeg ta et kort av deg. Det synes jeg er bra. Vær så god. Nå fikk jeg en tress. Jaså, da får du færre kort. Nå tar jeg fram et spørsmål. Vær klar. Hjerte. Hvilken velger du nå? Jeg tror dette er det riktige svaret. Men jeg drev og tenkte jo. Nå får vi se om det ble riktig. Sånn. Du har kanskje lyst på den røde røveren min? Nei. På ingen måte. Ikke ta røveren nå. Her kommer et nytt spørsmål. Fiolin. Velg et svar. Den tror jeg. Nå var du først. Auda, du valgte visst riktig. Da får jeg ta et kort av deg. Det var på tide, det synes jeg. Klart for et nytt spørsmål? Hold deg klar. Flåte. Og svaret? Velg raskt nå. Denne er det nok. Å nei. La oss se om jeg tenkte riktig. Jaha, jeg valgte riktig, gitt. Det er kanskje på tide at du tar røveren min? Det er det vitt. Nei, nå ble det feil, ikke røveren. Hoppsan, så kjedelig for deg. Her kommer et nytt spørsmål. Hytte. Velg et svar. Jeg tar den der. Oi, så rask du var.
Ikke riktig, det var feil valgt. Da får du ta et kort av meg. Det var ikke så... Se, jeg fikk tre like. Så bra! Da kan du kaste de kortene. Klart for et nytt spørsmål? Hold deg klar. Fly. Hvilken velger du nå? Den. Heisan, nå var du før meg. Se, du hadde rett. En liten røver, kanskje? Tja, skal nok prøve å unngå den, skal du se. Se der, tre like. Åh nei, nå kan du kaste. Nå tar jeg fram et spørsmål. Vær klar. Koffert. Og svaret? Velg raskt nå. Den tror jeg. Nå var du først. Oi, da der var du litt for rask. Det var feil. Da får du ta et kort av meg. Ti. Klart for et nytt spørsmål? Hold deg klar. Sirkel. Velg et svar. Den. Heisan, nå var du før meg. Nå ser vi etter om du hadde rett. Se så flink du er. Ta den fæle røveren min hvis du vil. Nei du, det er fint, takk. Nå tar jeg fram et spørsmål. Vær klar. Sju. Og svaret? Velg raskt nå. Jeg tar den der. Oi, så rask du var. Auda, du valgte visst riktig. En liten røver, kanskje? Tja, skal nok prøve å unngå den, skal du se. Her kommer et nytt spørsmål. Harpe. Hvilken velger du nå? Dette er nok riktig, tror jeg. Så rask du var. Nå skal vi se om jeg valgte riktig. Ser man det, det ble riktig. Da får du ta et kort av meg. Nei, fy, så urettferdig. Klart for et nytt spørsmål? Hold deg klar. Lilla. Velg et svar. Den tror jeg. Nå var du først. Nå får vi se om du valgte riktig. Se, du hadde rett. Ta den fæle røveren min hvis du vil. Nei du, det er fint, takk. Nå tar jeg fram et spørsmål. Vær klar. Ugle. Og svaret? Velg raskt nå. Se der, det var feil. Jeg var nok litt for rask. En liten røver, kanskje? Tja, skal nok prøve å unngå den, skal du se. Så bra, nå hoppet røveren til deg. Var det virkelig bra? Nå ja, her kommer et nytt spørsmål. Telt. Hvilken velger du nå? Jaha, jeg valgte riktig, gitt. Du har kanskje lyst på den røde røveren min? Nei, på ingen måte. Ikke ta røveren nå. Nå tar jeg fram et spørsmål. Vær klar. Linje. Velg et svar. Den. Heisan, nå var du før meg. Nå tar vi fram svaret og ser etter. Se så flink du er. Da får jeg ta et kort av deg. Så bra, ta et dårlig kort. Her kommer et nytt spørsmål. Sju. Hvilken velger du nå? Jeg tar den der. Oi, så rask du var. Auda, du valgte visst riktig. Da får jeg ta et kort av deg. Det synes jeg er bra. Vær så god. Nå fikk jeg en tress. Jaså, da får du færre kort. Klart for et nytt spørsmål? Hold deg klar. Blå. Og svaret? Velg raskt nå. Se, du hadde rett. Da får jeg ta et kort av deg. Så bra, ta et dårlig kort. Her kommer et nytt spørsmål. Håndveske. Hvilken velger du nå? Jeg tar den der. Heisan, nå var du før meg. Se så flink du er. Da får jeg ta et kort av deg. Det var på tide, det synes jeg. Se der, tre like. Åh nei, nå kan du kaste. Nå tar jeg fram et spørsmål. Vær klar.
Triangel. Velg et svar. Den. Nå var du først. Nå får vi se om du valgte riktig. Se, du hadde rett. Da får jeg ta et kort av deg. Det synes jeg er bra. Vær så god. Nå fikk jeg en tress. Jaså, da får du færre kort. Se, nå har ikke jeg flere kort igjen. Nei, men da vant du. Jeg får sitte her med den røde røveren jeg da. Gratulerer. Jeg har lyst til å prøve en gang til. Nei, nå får det være nok, tror jeg. Nå vil jeg gå og leke noe annet. Det er vanskelig dette spillet, men fru Berg kan også være litt lur. Men jeg synes allikevel at jeg er best. Hva vil du gjøre? Ja, vi går hjem til meg. Nei, nå har bamsen stukket av igjen. Klarer du å finne han? Jeg vil ikke leke noe annet før han er hos meg igjen. Skynd. Å nei, du. Ikke gå ut før vi har funnet bamsen. Nei, nå er du langt borte fra bamsen. Men let da! Hvordan går det med letningen egentlig? Blir det noe bamse eller? Nei, det var feil. Ja, let der! Ja, der kanskje er han. Å, kjære bamsen min, hvor har du vært? Takk for hjelpen. Nå var du flink. Nå kan vi gå ut og leke. Han er flink til å forsvinne, den bamsen. Hva vil du gjøre nå? Hva vil du gjøre? Hei! Heisan, hoppsan! I en helt vanlig gate i Stockholm, i et helt vanlig hus, bor en helt alminnelig familie som heter Svantesson. Der er det en helt vanlig pappa, og en helt vanlig mamma, og tre helt vanlige barn, Bosse, Bettan og lillebror. Det er bare én i hele huset som er uvanlig, og det er Karlsson på taket. Han bor oppe på taket, Karlsson. Og allerede det er jo litt uvanlig. En svært liten og ganske tjukk og veldig sikker herremann. Og han kan fly. Karlsson bare vrir på en knapp som sitter omtrent akkurat på navlen til Karlsson, og vips, så starter en finurlig liten motor som han har på ryggen. Hjemme hos Karlsson er det alltid litt rotete. Kanskje du kan hjelpe han å rydde og vaske. Men det er ikke sikkert at Karlsson hjelper til. Du kan også fly ut og spille bowling, eller prøve knappemaskinen. En liten oppfinnelse som Karlsson har bygd. Hvis du er veldig modig, kan du irritere fru Bukk på kjøkkenet. Velkommen hjem, kjære Karlsson. Og du også, lillebror. Så koselig du har det hjemme hos deg. Klart jeg har. Det er klart det er koselig hos verdens koseligste Karlsson. Oi, det var virkelig en krevende flytur. Jeg føler meg så svak på en måte. Åh, kjenn, jeg har feber. En 30-40 grader, minst. Men jeg tror ikke du er syk, jeg. Åh, du er fryktelig. Skal aldri jeg få være syk som alle andre mennesker? Du skal passe på meg. Du skal gi meg masse sjokolader og mange kaker. På tide å gjøre rent. Det er gøy. Er det? Hoi, hoi, lillebror. Nå skal det ryddes og vaskes. Hvis jeg ikke får ha det litt pent rundt meg, så er jeg ikke helt med. Jaha. Ja, her trengs det virkelig å ordnes. Børst skrotet ned i trakten. Men pass på så du ikke får med deg mine fantastisk dyrebare vaser og andre kjære eiendeler. Se saffa opp farten! Skal du ikke hjelpe til i det hele tatt? Jo, visst skal jeg hjelpe til. Jeg skal synge for deg og muntre deg opp. Hoi, hoi! Det kommer til å gå som en lek. Ta en børste og børst rotet til meg, så støvsuger jeg det opp. Hold museknappen nede for å børste. Børst rotet hit.
Dette går jo så sakte at tåneglene rekker å vokse seg lange. Nei! Min vakreste krystallvase! Ok, nå har du to sjanser igjen. Dette går jo så sakte at tåneglene rekker å vokse seg lange. Bravo! Ja! Ja, ikke så dårlig gjort rent. Her har jo rotet tatt over helt. Det er bare å sette i gang. Bravo! Hei du, det er nok nå. Smelle skal det gjøre, og gøy vil jeg ha ut i bisse-bæse-bluse-bisse-bom-vallera. Og filure skal jeg gjøre ja. Hver eneste dag ut i bosse-bisse-bæse-bisse-bom. Det skal være heisan og hoppsan og bompa. Alle skal være snille mot meg, synes jeg ut i hoi-hoi-hoi, ut i voi-voi-voi, ut i bisse-bæse-bisse-bisse-bom. Ja! Ja! Bravo! Jo da, det bor nok et rengjøringsmenneske i deg også, lillebror. Har aldri sett sånn uorden. Det er jo skrot overalt. Her må det ryddes. Nei, det var den siste blomsten fra Slottsparken. Altså, én sjanse til. Børstrote hit. Hei du, det er nok nå. Ja, men flott rydda, lille venn. Herlige tider! Bravo! Hei du, det er nok nå. Nå slutter du å rydde med umiddelbar virkning. Alt for mange ting har gått i stykker. Hoi, hoi! Topplassering på lista! Hør her, lille Plutt. Det gror jo bokstavlig talt igjen her. Skulle ikke du gjøre rent? Slutte å rydde. Nå? Så gøy det er å gjøre rent. Det burde jeg gjøre flere ganger. Eller hva? Håper du ikke slett deg helt ut, Karlsson? Jaha, hva skal vi finne på nå da, Karlsson? Den greia vil jeg gjerne leke med. Bare følg med, så skal jeg vise deg.
Jo da, lille Plutt. Her skjønner du, her har du verdens beste Karlsons egen knappemaskin. En knappemaskin? Hva gjør man om den? Det merker du snart. Det gjelder å ta på knappene på riktig måte. Du kommer til å se hvilken ting du skal holde på med først. Jaha? Ja, og hvis du gjør det riktig, kommer maskinen til å skyte ut en femøring. Den skal du fange. Ok. Og du, lille Plutt, jo raskere du er, desto flere poeng får du. Jaha, jeg tror jeg forstår. Trykk på den knappen som høres ut som bildet. Du må være litt kjent. Reparere egget. En skal bort. Hvilken? Hvilken farge får blandingen? Trykk på stjernen. Hvor mange ting er det i ringen? Få kula til å gå hele veien. Se opp for hullene. Stopp ballen når den passerer pilene. Reparere egget. Lag et par av lyden med et av bildene. Ikke akkurat sånn. En skal bort. Hvilken? Lag et par av lyden med et av bildene. Feil, feil, feil! Fryd og glede øverst på lista! Bravo! Hvis du vil spille en gang til, er det bare å klikke. Hvor som helst. Men det burde du vite nå. For en morsom maskin! Eller hva? Så klart at verdens beste Karlsson bare har morsomme ting oppå seg. Hva gjør vi nå? Jaha, hva skal vi finne på nå da, Karlsson? Det var gøy. Neste greie, hva blir det? Ok, kom igjen, Karlsson. Ohoi, lillebror! Verdens beste takbobler! Det er meg! Nå er det din tur til å vise hva du kan. Ok, da. Jeg setter opp kjeglene her. Oho! Ja, se, Karlsson! Strike! Wow! En strike, lillebror! En strike! Det heter det når du slår ned alle kjeglene i første forsøk. Poengene får de to neste kastene dine legge sammen. Herlig. Litt godteri til en godterotte som deg. Det er nesten for mye. Å, hei! Nei! En liten kjegle. Du kan bedre enn det. På'n igjen, lille Plutt! Å, hei! Så bra det går for deg i dag, da. Nå ja, alle kan jo ikke være verdens beste takbobler akkurat. Da stiller jeg opp kjeglene. Oho! Ja! Aha, bare en igjen. Tar du den, får du en spare.
hei! Jippi! Bravo, lillebror! Det der kalles en spare, skjønner du. Det når du slår ned de kjeglene som står igjen andre gangen. Nå kan du legge til poengene for neste kast også. Vær så god. Her har du litt godteri. Hei! Den ble bra. Wow! Bra strike, lille Plutt. Nå kan du legge sammen poengene for to kast til. Det ikke klokt hvor gavmild jeg Her har du litt godteri. Oho! Jippi! For en treff! Så du? Du, det var ikke dårlig. Her har du, lille Plutt. Gomle i vei. Oh, hei! Ja! Wow! 7 kjegler nede for telling! Oh, hei! Ja, se, Karlsson! Bra spear, lille Plutt! Godteri til deg, lille venn! Øverst på lista! Jeg stolt av deg. Fordi jeg så usedvanlig snill av meg. Her har du en femøring. Jajamensan, her skal det takbovles igjen. Denne lekingen tar helt knekken på meg. Ok, hva gjør vi nå da? Nei, nå jeg sulten. Hun står der inne i kjøkkenet, husbukken. Verdens beste husbukk-temme. Gjett hvem det Det kan jeg tenke meg. Psst. Nå skal vi tritere husbukken. Irritere, mener du vel? Hvis jeg hadde ment irritere, så hadde jeg sagt det. Tritere omtrent det samme, men litt mer infernalsk. Du hører det på selve ordet. Du tar kjøttboller og stuing, og så tar jeg boller og kaker. Ok. Du har noen ting å hjelpe deg med der. Se på møboksen, musa og plukkeputta. Pass på så ikke husbukken ser hva du gjør. Og ikke ta for mye av den samme tingen, for da kan hun bli mistenksom. Psst. Du kan se på måleren der hvor mistenksom hun Jeg visste vel at det var dere små krek. Kjush! Ut av kjøkkenet mitt! Sonja, Sonja, rolig nå, lille husbok. Sånn, nå deler vi fangsten. Dit har jeg boller til Karlsson på taket. Fryd og glede øverst på lista, bravo! Her skal det utføres mat-tiritering. Ja, visst. Og husk, du tar kjøttboller og stuing, så tar jeg boller og kaker. Pass på, så temmer vi husbukken. Så rart. Ja, ja. Hva var det? Psst! Men hva nå?
Akkurat hva jeg trodde. Ut herfra. Se så, mars. Hoi, hoi. Ja, hopp. Da skal vi se hva vi klarte å skrape sammen. Bollene går til meg. Kjøttbollene får jeg. Øverst på lista. Jeg er stolt av deg. Her skal det utføres matkvittering. Ja, visst. Og husk, du tar kjøttboller og stuing, så tar jeg boller og kaker. Pass på, så temmer vi husbukken. Oi da, var det meg? Pst! Men, hva var det? Små lømler! Kom dere av gårde umiddelbart! Ut! Dette er altså så spennende at jeg tror jeg dør! Nå deler vi bytte. De tar jeg, boller til Karlsson på taket. Åh, kjøttboller til meg! Her skal det utføres matkvittering. Ja, visst. Og husk. Lørdag. Jeg visste vel at det var dere, dere små krek. Kjush! Ut av kjøkkenet mitt. Sonja, Sonja, rolig nå, lille husbok. Her skal det utføres matkvittering. Ja, visst. Og... Nei, men hoppsan. Psst. Men, hva var det? Nå skal vi se hvor den er, luringen. Små lømler! Kom dere av gårde umiddelbart! Ut! Hoppsan! Ja, hopp! Da skal vi se hva vi klarte å skrape sammen. Kjøttbollene får jeg. Kakene sparer jeg på i veska. Her skal det utføres matkvittering. Ja, visst. Og husk, du tar kjøttboller og stuing, så tar jeg boller og kaker. Pass på, så temmer vi husbukken. Det finnes noen greier man kan kvittere husbukken med. Sjekk møboksen, musa og prompeputa. Det er vel ikke en mus på kjøkkenet? Kan den ha gjemt seg her? Ha! Akkurat hva jeg trodde. Ut herfra! Se så, mars! Hoi, hoi! Sånn, nå deler vi fangsten. Kjøttboller til meg. Mm, kakene legger jeg i veska. Her skal det utføres. Vi drar. Det var det. Er det noe annet du vil plukke og mekke på, eller? Det var gøy. Neste greie, hva blir det? Gi meg. Jaha, hva skal vi finne på nå da, Karlsson? Hei, her er jeg. Nå har vi kommet hjem til Bertil. Bertil ligger i sengen og kjeder seg. Hver dag går mammaen og pappaen til Bertil til fabrikken, og Bertil er nødt til å være alene hjemme og vente på at de skal komme hjem. Han vet ikke hva han skal finne på. Lekene sine har han blitt lei av for lenge siden. Han har ikke så mange heller, forresten. En platespiller med musikk som han har hørt på mange ganger. En bilbane som er kjedelig å leke med alene. Og noen bøker som han ikke kan lese. Bertil er jo bare 6 år. Bertil har ikke alltid vært ensom. Før hadde han en søster. Hun het Märtha. Men en dag kom Märtha hjem fra skolen og var syk. Hun var syk i 1 uke, og så døde hun. Bertil blir alltid lei seg når han tenker på det. Og da føler han seg enda mer ensom.
Men helt plutselig, akkurat da Bertil lå og kjente seg som den aller mest ensom i hele verden, da skjedde det noe veldig uventet. Hei! Hei! Hei, hei! Hvem er du? Hva gjør du under senga mi? Jeg heter Per Pusling, og jeg bor her. Ja, ikke akkurat under senga di, men en trapp lenger ned. Du kan se inngangen der borte under senga. Har du bodd her lenge? Nei, bare et par dager. Før bodde jeg i Lilleskogen, men du vet, når høsten kommer får man nok av campinglivet. Jeg hadde veldig flaks, for jeg fikk leie rom av en rotte som skulle flytte til søsteren sin i Göteborg. Det er et fint rom, hvis man ikke tenker på hvor fryktelig kaldt det er på denne årstiden. Ja, det er ganske kaldt her oppe også. Kakkelovn har jeg, men det er vanskelig å få tak i ved når man er alene. Kanskje du blir med og hjelper meg med å få tak i ved? Tror du virkelig at jeg kan komme ned i det hullet der? Det er den letteste sak i verden. Du bare tar på den spikeren der. Så sier du slipp, da blir du like liten som meg. Er du sikker? Men tror du jeg blir stor igjen til mamma og pappa kommer hjem da? Ja visst, da bare tar du på spikeren en gang til. Og sier slipp en gang til. Merkelig. Kan du også bli like stor som meg? Nei, det kan jeg ikke. Sørgelig nok. Men man kan leke, selv om man er litt liten. Hvis du vil, så kan vi kjøre på rallybanen. Eller så kan vi leke med platespilleren. Nei, du må velge et spill først, før du klikker på spikeren. Prøv igjen. Bilbanen, det gjør vi! Klikk på spikeren for å skillevippes. Skillevipp? Så morsomt! Tenk at vi får plass i min lille rallybane. Ja, så bra! Dette kan bli en kul konkurranse. Hvordan skal vi gjøre det? Bruk tastene for å svinge til høyre og venstre. Med denne tasten får du litt ekstra fart. Men for å kunne gjøre det, så må du kjøre på lynene. Lynene? Ja, det ligger ute i banen. Jo flere du plukker, desto lenger kan du kjøre fort. Vinner jeg hvis jeg kommer først over målstreken? Nei, det er ikke helt sånn. Den som har flest poeng, vinner. Hvordan får jeg poeng da? Ved å kjøre på skjeglene som det er poeng på, så klart. Jaha! Men hvis du kommer først over målstreken, så får du mange ekstra poeng. Så det er klart, det er ganske bra å komme først. Men da tror jeg gjør det. Kommer først, altså. Å nei, du! Det skal jeg gjøre! Når du er klar, trykker du på start for å begynne. Ok, er du klar? Jeg er klar. 3, 2, 1. Da setter vi i gang. Se opp! Poeng til meg! Flytt deg! Bra! Se opp! Juhu! Pass på! Poeng til meg! Pass på! Bra! To runder igjen! Se opp! Åh, nei! Poeng til meg! Se opp! Yippie! Pass på! Poeng til meg! Pass på! En runde igjen! Sikken! Se opp! Æsj! Se opp! Æsj! Bra! Åh, nei.
fikk den! Mål! Haha, først i mål! Gratulerer, men hvem fikk flest poeng? Vi ser etter. Først tar vi poengene for skjeglene. Etterpå får jeg poeng for at jeg kom først over målstreken. Tjoho! Har du sett? Jeg vant! Tenk så god jeg er! Ja, det var bra gjort av deg. Det var kanskje noe galt med bilen min. Det tror jeg ikke, men du vil kanskje prøve en gang til, for å være sikker. Gjerne, hvis du tør. Du kan bestemme når vi skal begynne. Trykk på start, så setter vi i gang. 3, 2, 1, kjør vei! Yippie! Flytt deg! Joho! Se opp! Sør nå! Bra! Se opp! Bra! Filleren! Se opp! Poeng til meg! Se opp! 200 igjen! Pass på! Fikken! Se opp! Å nei! Bra! Pass på! Filleren! Se opp! Æsj! Bra! Se opp! Poeng til meg! Æsj! Yippie! En runde igjen! Se opp! Bra! Pass på! Bra! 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 Se opp! Joho! Pass på! Poeng til meg! Se opp! Yippie! Se opp! Fikken! Flytt deg! Mål! Jeg kom først! Bra det! Der fikk du ekstra poeng. Men nå skal vi se hvem som fikk flest poeng. Først tar vi poengene for skjeglene. Etterpå får du ekstra poeng for at du kom først over målstreken. Hei, du vant! Du fikk flest poeng. Jippi, så god jeg er! Gratulerer! Ja, det var sannelig ikke lett. Vil du kjøre en gang til? Gjerne. Denne gangen vinner kanskje jeg. Vi leker noe annet i stedet. Skal vi kjøre en gang til for å se hvem som er best? Ja, jeg vet ikke. Jeg synes det er vanskelig å bestemme seg. Hva skal vi gjøre nå da? Å leke med platespilleren er gøy. Det snurrer så herlig. Vet du, Kjellivipp? Se den gamle platespilleren. Så stor den er. Ellers er det du som er liten. I dette spillet skal du hoppe over pick-up-armen, samtidig som jeg spiller en plate. Klarer du det, Per? Ja, jeg får prøve. Hva skjer hvis jeg ikke klarer det da? Da faller du over ende, så pass deg. Du må hoppe akkurat inntil pick-up-armen. Er du klar? Ja da. Da begynner vi. Lykke til! Klikk med musen for at jeg skal hoppe. Ja. Nå går du fortere, Per. Nå spiller vi sangen litt fortere.
litt fortere. Nå spiller vi sangen litt fortere. Ah! Litt fortere. Woo! Woo! Ja! Nå går du fortere, Per. Åh! Nå spiller vi sangen litt fortere. Woo! Litt fortere. Nå går du fortere, Per. Ja! Åh! Åh! Au! Der datt Per av. Nå skal vi se om du fikk noen poeng, Per. Se, du slo rekorden. Herlig. Ok, nå får du kjøre selv, Per. Pass deg for armen. Nå kjør... Man blir litt svimmel av å kjøre rundt sånn. Ja, men gøy er det. Klikk på et spill du vil spille. Ja, vi stikker ned til meg og fikser ved. Det trengs alltid. Klikk på spikeren, så skillevipper du deg. Skillevipp? Oi, bor du her? Nei, ikke her. Under trappa og inn gjennom døra, der står det Per Pusling, for det heter jeg. Kom, så går vi inn til meg. Gå forsiktig i trappa. Her bor jeg. Jeg har ikke så mye møbler, så det ser litt stygt ut. Ja, det kunne jo vært litt koseligere. Er ikke kaldt her? Jo, visst er det det. Det kan du stole på. Det er så kaldt at jeg må opp og løpe en gang i timen, for ikke å fryse ihjel. Men du har jo en kakkelovn. Ja, og så var det det med ved, da. Vil du hjelpe meg å samle ved? Det er litt vanskelig når man er alene. Hvordan da? Kom, så skal jeg vise deg. Skal jeg henge her? Ja, det er den eneste måten å gjøre det på. Nede i hullet er det små fyrstykker som de kan bruke å tenne på med. Jeg styrer kranen, så kan du prøve å fiske opp noen som vi kan bruke. Ok, men er dette helt ufarlig? Det føles litt skummelt. Åh, det er ingen fare. Jeg skal være så forsiktig jeg kan med å styre deg ned. Bare pass deg for rottene. Rottene? Hvilke rotter? Ja, det kan hende at du treffer på en rotte eller to. De bor her, og syns av og til at det er litt slitsomt at vi bruker kranen. Men bare pass på så du holder deg unna dem. Ok. Vi må bare ikke holde på for lenge. Jeg setter klokka på ringing. Prøv å få opp så mange fyrstykker du kan før tida er ute. Kan du ikke gjøre dette i stedet? Dyr kranen opp og ned og til siden. Hjelp Bertil å plukke opp så mange fyrstykker som mulig. Du kan styre kranen med musen eller piltastene. Jeg fikk tak i en fyrst. Når du legger fra deg fyrstykker, så får du mer tid.
Det er best vi drar opp og legger fra oss veien. Se så fint. Mange fyrstykker. Bra jobba. Det var tungt å bære. Men moro, så var det ned igjen. Så bra! Mer ved! Bra! Jaha, nå er det små barn som er ute og flyr igjen. Det er typisk. Aldri fred og ro her. Jeg blir så sliten. Jeg fikk tak i den. Så fint. Mange fyrstykker. Bra jobba. Hallo? Hvem er det som går opp og ned og forstyrrer hele tiden? Her er man jo ute og tar seg en liten fin spasertur, og så flyr det fyrstikker rundt omkring. Det er ikke bra. Å nei du, dette går virkelig ikke an. Nå får du jamme meg slutte. Plukke fyrstykker på den måten, fy søren. Nå ringer klokka. Nå drar jeg det opp. Hallo? Hvem er det som går opp og ned og forstyrrer hele tiden? Her er man jo ute og tar seg en liten fin spasertur, og så flyr det fyrstikker rundt omkring. Det er ikke bra. Nå skal vi se hvor mange fyrstikker du klarte å plukke opp. Fantastisk rekord! Åh, så lenge vi skal fyre opp. Vi går inn til meg. Sånn, nå skal det bli herlig å få fyrt opp her. Ja, vi kan jo plukke mer fra haugen. Se så fint det brenner.
Ja, nå er det skikkelig godt og varmt her. Så flink du var til en til fyrstykker. Åh, jeg synes vi var flinke begge to. Kanskje vi skal gå opp til meg og leke litt etterpå? Ja, det gjør vi, men først skal vi bare kikke litt her. På tide å plukke litt mer ved. Herlig, herlig. Ok, vi får fortsette en annen gang. Takk for hjelpen. Nå har jeg ved en stund til. Så bra! Bare hyggelig. Jeg hjelper gjerne til siden også. Hva skal vi finne på nå? Hva skal vi gjøre nå da? Klikk på et spill du vil spille. Hei! I det store røde huset nede ved elva, der bor Mariken. Ja, egentlig heter Mariken Margarete. Men da hun var liten, kalte hun seg selv for Mariken. Og selv om hun nå er stor og nesten 7 år, heter hun fortsatt det. Mariken har nettopp våknet denne morgenen, og vet med en gang at dette ikke er noen vanlig dag. På junibakken skjer det alltid morsomme og uventede ting. Som den dagen da søsteren til Mariken, Elisabeth, greide å putte en ert inn i nesen. Eller da hun og Elisabeth og Mia fikk lus, og Alva måtte vaske håret deres med sabadilleddik. Men på denne morgenen har Mariken akkurat stått opp og kjenner på seg at det kommer til å bli en spesiell dag. Å, så gøy det er å hoppe i senga! Du er ikke riktig klok, Mariken. Du bare sover og sover. Du vil ikke engang hørt det hvis det kom en. Hvis det kom en kannibal. Snørrunge, din usling, dummingen, fisunge. Hva gjør du der inne, Elisabeth? Jeg banner. Banner i kleskapet? Ja, for ellers kan jo noen høre det, skjønner du vel. Fadriken. God morgen, din sivsover. Hei, Abbe. Drittunge. Hva skal skje i dag, da? Ja, jeg vet ikke. Enten drar vi ut og spiller slåball, Stegingen. Eller så kan vi dra til vedskjulet og hoppe med paraplyen. Ja, eller så kan du bli med meg, så kan vi dra på eventyr. Jeg må nok tenke litt over det. Hva synes du? Velg hva vi skal leke med. Så gøy, slåball! Elisabeth, blir du med? Jeg kommer. Da ses vi litt senere. Å, så gøy det er å spille slåball, det har jeg gledet meg til lenge. Ja, jeg er glad for at jeg fikk bli med jeg også. Du får alltid bli med, Elisabeth. Du er så god til å holde orden på poengene. Ja, det har du nok rett i. Jeg er nok best i verden på poeng. I dette spillet skal du prøve å hjelpe laget mitt til å vinne over det andre laget. Det er ikke så vanskelig. Det gjelder å prøve å sikte godt, og så løpe rundt banen så fort det går. Hvis du klarer noe veldig bra, kan du få ekstra poeng. Ikke sant, Elisabeth? Jepp. Hvis du løper rundt banen etter at du har slått, får du poeng for frirunde. Det er veldig bra. Hvordan får det andre laget poeng? Hvis de får pol, altså klarer å ta imot ballen når du slår, da får de poeng. Eller hvis de brenner en. Brenner? Altså hvis de kaster ballen til brenneren før du har kommet til en pinne, da blir du brent. Da får de poeng. Ja, nettopp ja. Det må man passe seg for. På tide å sette i gang. Nettopp. Ikke glem at du kan velge hvilken racket vi skal bruke. En litt stor som det er lettest å slå med, og så er det en rund racket som er litt vanskeligere. Men hvis du treffer med den, går ballen mye lenger. Og det kan være bra for å få en frirunde. Nettopp. Ok, da begynner vi. Lykke til! Skal du aldri slå, eller? Jeg tror Mariken blir... Ai, bom, 2 slag igjen. For et treff. Heia! Heia! Brenn! Du ble brent. Ai da. Der brant det. Poeng til
utelaget. Og så må man tilbake til forrige pinne. Fy! Neste spiller. Ai, bom. To slag igjen. Brenn! Wow, sjekk den! Kast hit, kast hit! Fort deg, brenn, brenn! Herlig. Neste spiller. Bra slag! Brenn! Du ble brent! Neste spiller. Kast hit, kast hit! Brenn! Nå er det min tur! Heia! Fort deg, brenn! Kast hit, kast hit! Brenn! Bra gjort! Neste spiller. Fort deg, brenn! Heia! Brenn! Herlig! Wow, sjekk den! Brenn! Brenn! Bra slag! Brenn! Du ble brent! Neste spiller. For et treff! Brenn! Bra gjort! Brenn! Du ble brent! På tide å bytte! Nå får de som har vært ute være inne. Nå skal vi prøve å ta imot ballen. Ta pol! Ja, og brenne dem når de prøver å løpe. Brenn! Wow, sjekk den! Heia! Fort deg, brenn! Brenn! Heia! Brenn!
heia! Heia! Frirunde! Brønn! Auda! Forre treff! Heia! Fort deg! Brenn! Min tur! Fort deg! Brenn! Ai, bom, to slag igjen. Brenn! Neste spiller. Fort deg! Brenn! Nå er det min tur. Fort deg! Brenn! Heia! Brenn! Neste spiller. Brenn! Ai, bom, to slag igjen. Heia! Brenn! Du ble brent. På tide å bytte igjen. Bra slag! Brenn! Neste spiller. Forre treff. Heia! Brenn! Herlig. Neste spiller. Bra slag! Kast hit, kast hit! Brenn! Neste spiller. Heia! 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 Brenn! Bra gjort. Neste spiller. Wow, sjekk den! Brenn! Herlig. Neste spiller. Brenn! Nå får de ekstra poeng. Neste spiller. Bra slag! Heia! Heia! Fri runde! Kast hit, Brenn! Kast hit! Bra gjort! Fri runde! Herlig! Masse flotte poeng! Neste spiller. Heia!
Heia! Frirunde! Brenn! Herlig. Frirunde, herlig. Masse flotte poeng. Neste spiller. Kast hit, kast hit! Brenn! Du ble brent. Heia! Brenn! Kast hit, kast hit! Brenn! Bra gjort. Kast hit, kast hit! Heia! Brenn! Herlig. På tide å bytte igjen. For et treff! Brenn! Heia! Brenn! Wow, sjekk den! Heia! Heia! Frirunde! Brenn! Ikke bra, ikke bra. Frirunde til det andre laget. Ekstra poeng til dem. Heia! Heia! Frirunde! Fort deg! Brenn! Brenn! Auda! Frirunde til det andre laget. Ekstra poeng til dem. Brenn! Neste spiller. Heia! Brenn! Min tur! Ai, bom. To slag igjen. Heia! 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 Fort deg! Brenn! Brenn! Ai, bom. To slag igjen. Brenn! Ai, bom. To slag igjen. Brenn! Nå er det min tur. Heia! Fort, kast meg! Frirunde! Brenn! Auda! Frirunde til det andre laget. Ekstra poeng til dem. Min tur! Bra slag! Frirunde!
Veibrenn! Fort deg, brenn! Fort deg, brenn! Nå er spillet slutt. Nå skal vi se hvem som vant. Det andre laget fikk flest poeng. Bra for dem. Jeg synes vi skal spille en gang til. Ja, det gjør vi. Jeg begynner å slå. Hei, hva har dere gjort? Vi har spilt slåball. Det var kjempegøy. Neste gang vil jeg være med og spille. Ikke bare telle poeng. Noen må jo telle poeng, og det er jo du så god til. Men jeg vil være med og spille. Bæsjepølse. Velg du hva vi skal gjøre. Hei, Abbe. Hei, Marikken. Husker du da du hoppet ned fra vedskjulet for en stund siden? Ja, jeg fikk hjernerystelse. Og havnet på sykehuset. Gale, Marikken. Hoppe med bare en paraply. Men nå, skjønner du, har jeg bygd denne paraplyen til deg. Med motor. Nå kan du hoppe så mye du vil uten at du skader deg. Er det virkelig sant? Å, Abbe, så snill du er. Prøv, så får du se. Jeg slenger opp noen nybakte sukkerkringler i trærne, så da kan du fly rundt med den paraplyen og prøve å fange så mange du greier. Kan vi spise dem etterpå? Nei, du. Disse kringlene skal vi selge på markedet. Men hvis du er riktig snill, så hiver jeg kanskje noen bort til deg etterpå. Ja, gjør det. Jeg begynner fra taket. Er du klar, Marken? Husk at bensinen til motoren bare varer en stund, så prøv å fange så mange kringler du kan. Jeg er klar. Jeg også. Ja, jeg ser det. Da begynner vi. Wow! Nå kommer det en kjempekringle. Flere kringler, flere kringler. Her har du din godtegris. Heia! En kringle til deg, Elisabeth. Klart. Kom igjen nå, Marikken. Bra! Skynd deg å fange kringlene før de blir borte! Bra, Marikken! Mer! På tide med en stor kringle! Bra! En til! En til! Nå kommer det en kjempekringle! Fang denne da, Elisabeth! Tusen takk! En kringle til deg, Elisabeth! Heisan, der var det slutt på bensinen! Så spennende det var! La oss se hvor mange kringler du har fått. Nei, men se der, rekord! Så mange kringler har ingen tatt før. Bra jobba! Skal vi prøve en gang til?
Ja, det gjør vi. Ok, jeg løper opp på taket. Ha det, Marken. Vi ses. Var det gøy å fly med paraplyen? Herlig! Eventyr skal bli! Men vi kan bare gjøre det når det er kveld. Ok, Elisabeth, du må bli hjemme. Nei, fy, så urettferdig! Men vi ses i morgen tidlig. Hei, Marken. Hei, Abbe. Så du har lyst på et lite eventyr, du? Kanskje du vil ut og lete etter litt gryn? Gryn? Ja, visst. Her ute i hagen har min gamle ærverdige farfars farfar gjemt en masse. Hvorfor det da? Jo, du skjønner, han var greve og hadde så mye penger at det ikke var plass til dem i alle bankene i byen. Tror du at pengene fortsatt er der? Det kan du skrive opp. Men for å få tak i gryna, må du finne ledetråder for å finne hvor han har gjemt dem. Skal jeg lete etter pengene? Ja, visst. Du er vel ikke redd, vel? Nei da. Bra! Dette er den første ledetråden. Hvis du finner det riktige stedet, kan du bruke spaden for å grave opp neste ledetråd. Og til slutt finner du kanskje pengene. Lykke til. Ok, takk. Og du, det er best du forter deg, så ikke grev kråke får tak i deg. Da vet man ikke hva som kan skje. Hva? Hvem? Grev Abbe Nilsson Kråke, min farfars farfar. Det finnes folk som har sett ham spøke rundt her, snusende etter klåfingrede marker som leter etter gryn. Det er ikke sant, vel? Vel, vi får se. Lykke til, Marken. Ok, takk. Du må hjelpe med å bestemme hvor vi skal gå. Når jeg stopper, så graver jeg. Prøv å finne ut ved hjelp av ledetråden hvor vi skal grave. Under ledetråden er det en måler som viser hvor nær det er. Ma, passe på gryna. Ah, hva var det? Ma, passe på. Nei, jeg tror vi må lete på et helt annet sted. Gryna mine. Så skummelt dette her. Aha, her var det noe. Se, gryn, vi har funnet penger. Se, Abbe, jeg fant gryna. Kanskje du vil ut og lete etter litt mer gryn? Jo mer du får tak i, desto bedre er det. Ja, kanskje det, ja. Jo, jeg prøver igjen. Lykke til, men pass deg for grev kråke. Det er litt skummelt å være ute om natten sånn. Ikke rør gryna mine! Så skummelt. Grev Kråke fikk nesten tak i meg. Jaså, farfars gubben tok deg, gitt. Nå vil jeg ikke leke mer. Nå vil jeg hjem. Ja, men vi må se hvor mye gryn du fikk samlet sammen først. Ok. Oi, se! Ny rekord! Nå går jeg hjem og legger meg. Ha det, Abbe. Vi ses i morgen, Marken. Hei, Marken. Skal vi ut i kveld også? Jeg vet ikke. Det var litt skummelt. Jeg vil også være med i kveld. Ja, jeg tror du er for liten. Jeg er ikke for liten i det hele tatt. Lortejente. Hva synes du vi skal gjøre? Dommingen. Ok, ha det bra, så ses vi snart igjen. Ha det. Hei! Nei, men heisan! I utkanten av den bitte lille byen ligger Villa Villekulla. Der bor Pippi Victoria Rullgardinia Kruse Mynte Efraimsdatter Langstrømpe. Hun er 9 år, og hun bor der helt alene. Og det er ganske bra, for da er det jo ingen som sier til henne at hun må gå og legge seg akkurat når hun har det aller mest morsomt. Og ingen som tvinger henne til å spise fiskeleverolje når hun heller vil ha karameller.
Pappa Efraim kjøpte huset til Pippi for mange år siden. Han hadde tenkt at han skulle bo der sammen med Pippi når han ble gammel. Men han drev i land på en øy i stedet og ble konge der. Av og til ser Pippi i kikkerten etter pappa Efraim. Men Pippi er ikke helt alene. Hun har den lille hesten sin, Lilla Gubben, og en liten ape som heter Herr Nilsson. Og vennene sine så klart, Tommy og Annika. Det er to veldig snille og veloppdragne og lydige barn, og om dagen går de på skolen og lærer om ord og tall og en og annen prutifikasjonstabell. I dag har Pippi nettopp våknet og gjort morgengymnastikken sin. Og det gjorde hun på den måten at hun stilte seg rett opp og ned på gulvet, og så tok hun 43 saltoer etter hverandre. Så har hun drukket en stor kopp kaffe og spist en brødskive med ost. Hei, Kjolehopp. Velkommen til Villa Villekulla. Så bra at akkurat du kom innom. Hvis du vil tinglete, så kan du klikke litt rundt omkring. De kan være gode å ha når jeg skal trene balansen min. Hei, Pippi! Hei, Pippi! Hei på dere! Så fint at dere kom innom. Hva holder dere på med? Akkurat nå så tingleter vi. Men man vet aldri hva denne dagen bringer. Hallo der! Dette går virkelig ikke an. En liten jente som deg skal ikke bo her alene. Jaså, det sier du. Hvor synes du jeg skal bo da? Unge som deg skal bo på barnehjem. Men det gjør jeg jo. Hva? Gjør du? Jeg er et barn, og dette er et hjem. Altså er det et barnehjem. Kjære barn, dette forstår du ikke. Du må være på et ordentlig barnehjem. Nettopp. Ordentlig barnehjem. Nå skal du være snill og bli med her. Ha! Da får dere fange meg først. Hå? Hå? Det er det frekkeste. Stopp i lovens navn! Vil du være med å leke sisten med politimennene? Styr med piltassene, så får du se hvor lenge de orker å jage oss. Åh, så trege politiet. Rakkerunge, kom hit! Nå kommer du hit, hører du? Pass deg, Pippi! Her er jeg! Skal dere ikke ta meg snart? Oi! Nå fikk jeg tak i deg, din fæle unge. Ja, nå skal du bli med til barnehjemmet. Nei, nå har jeg ikke tid til å leke mer. Men moro er det, det innrømmer jeg. Sånn ja, det var vel gøy. Nå kan vi gjøre noe annet morsomt. Åh, Pippi, du er så sterk. Kan vi leke noe annet nå? Ja, visst, vi får se hva det blir. Skal vi ikke velge noe snart? Her blir man jo gammel og grå i håret. Kom, så går vi inn på kjøkkenet da. Kan vi balansere da? Ja, visst. Bare vi har funnet nok ting, så. Skal vi balansere nå, Pippi? Tja, det er ikke så forferdelig mange ting vi har å balansere med akkurat. Jeg tror noen må ut og tinglete litt mer. Men vi kan prøve å balansere med det vi har. Klikk på Herr Nilsson for å kaste opp en ting. Bra, Herr Nilsson! Nå blir det enda mer poeng! Åh, nei! Se der, ja. Nå var det morsomme ferdig. Wow! Så bra vi aldri balansert før! Inn på poengtoppen! Klikk på Herr Nilsson for å prøve igjen. Jaså, du skal kanskje ut og lete etter flere ting. Ha det! Ha det! Ha det! Finn flere ting som jeg kan bruke og balansere med. Skal vi ikke velge noe snart? Her blir man jo gammel og grå i håret. Lurer på hva pappa Efraim driver med. Jeg tror jammen at vi drar av gårde til Kurukuru Dutta i en tur.
kan vi få bli med? Jaha, bare dere pakker en tannbørste og sier fra til læreren deres, da. Ja, så gøy! Pippi! Pappa! Nei, tenk at du kommer og besøker din gamle pappa. Ja, jeg tenkte du kunne få litt selskap blant alle kurukuruduttene og haiene. Er du fortsatt konge her? Ja, visst er det. Akkurat her borte ved steinen drev jeg land. Over det store hvite havet kom vår tjukke høvding. Her er stedet der han drev i land. Da brødfrukttrærne blomstret, måtte han alltid få bli like tjukk og fin. Står på den steinen. Ja, det var flaks at du hadde noe å flyte på. Og sammen bare, bombo. Ja, hei på deg også. Åh, du tok med deg vennene dine, sier jeg. Ja, jeg tenkte at Tommy og Annika skulle få litt sol på seg. De er jo på skolen nesten hele dagen, og det kan jo ikke være nyttig. Ja, hørte det som en god idé, synes jeg. Og forresten var bra dere kom. Jaså? Ja, vi har hatt et forferdelig problem med haier i det siste. Kurukuruduttene kan ikke hoppe i havet og sanke perle lenger, og hva skal de da spille klinkekule med? Forferdelig. Ja, så jeg tenkte at kanskje du kunne hjelpe dem å holde haiene unna når de stuper uti. Jeg skulle gjerne ha hjulpet til selv, men det er så lett å bli uvenner med haiene når man er så liten og nett som jeg. Ja, det er vel best at vi ikke kaster deg uti. Det ville blitt litt for mye haimat på en gang. Det er du rett i. Kom, så går vi ned til stranden. Prøv å treffe haiene hvis de kommer for nær noen av kurukuruduttene. Jo flere perler de klarer å redde, desto bedre er det. Nei, huff, så skummelt. Ja, du må være forsiktig, Pippi. Ja, det skal nok gå bra. Jeg er mest bekymret for haiene, ja. Men nåde dem hvis de kommer for nær. Lykke til, da. Tjau! Hvis du klikker på Tommy, får vi flere kokosnøtter. Tjau! Velg hvor du skal kaste. Pass på, så ikke haiene kommer for nær. Ah, hei! Jaksjo! Hjelp! Herlig blink! Uksjei! Hei! Jaksjo! Skummelt! Pass opp for haien! Bra jobba! Der fikk vi opp en perle! Okay. Uksjei! Blink! Bra treff, Pippi! Jaksjo! Bra jobba! Der fikk vi opp en perle! Jaksjo! Okay. Tjau! Tomt for kokosnøtter. Hvis du klikker på Tommy, får vi flere kokosnøtter. Bra jobba. Der fikk vi opp en perle. Gratulerer, en perle til. Så bra! Hei, hei. Å nei, haiene er kjempenærme. Haiene kommer, vi trenger flere kokosnøtter. Tjau! Flere kokosnøtter. Flere nøtter, fortere. Jaksjo! Haiene kommer, vi trenger flere kokosnøtter. Hei. Kanku! Tjau! Ah, hei. Kanku! Tjau! Bra, den kurukurudutten klarte seg fint. Jaksjo! Flere kokosnøtter. Flere nøtter, fortere. Jaksjo! Hei, hei. Hjelp, jeg tror nesten ikke se. Okay. Ah, hei. Uksjei. Bra jobba. Der fikk vi opp en perle. Tjau!
Haiene kommer, vi trenger flere kokosnøtter. Blink! Sjau! Hei! Kanku! Ok! Flere nøtter, fortere! Yaksho! Flere kokosnøtter. Okay. Hei, hei. Kanku! Haiene kommer. Vi trenger flere kokosnøtter. Flere nøtter, fortere. Flere kokosnøtter. Okay. Flere nøtter, fortere. Sjau! Ah, hei. Kanku! Yakshu! Hei, hei. Kanku! Sjau! Okay. Haiene kommer, vi trenger flere kokosnøtter. Yakshu! Flere kokosnøtter. Hei. Pass på, Pippi. Sjau! Bra jobba. Der fikk vi opp en perle. Haiene kommer, vi trenger flere kokosnøtter. Ok. Flere kokosnøtter. Hei, hei. Skummelt. Pass opp på haien. Flere nøtter, fortere. Ok. Hei. Kanku! Yatsho! Haiene kommer, vi trenger flere kokosnøtter. Ah, hei. Pippi, pass deg. Flere nøtter, Yakshu! Fortere. Hei, hei. Kanku. Flere kokosnøtter. Sjau. Hei. Kanku. Yakshu. Bra jobba. Der fikk vi opp en perle. Yakshu! Ah, hei! Kanku! Haiene kommer, okay. Vi trenger flere kokosnøtter. Flere kokosnøtter. Okay. Gratulerer, en perle til! Så bra! Hei, hei! Kanku! Flere nøtter, fortere. Flere kokosnøtter. Yakshu. Ah, hei. Kanku! Ok. Hei. Kanku! Flere nøtter, fortere. Haiene kommer, vi trenger flere kokosnøtter. Hei, hei. Hjelp, jeg tror nesten ikke se. Flere kokosnøtter. Yakshu! Ah, hei. Hjelp. Sjau! Flere nøtter, fortere. Hei. Pippi, pass deg. Hei, hei. Å nei, Yakshu! Haien er kjempenærme. Yakshu! Haiene kommer, vi trenger flere kokosnøtter. Ok. Ah, hei. Kanku! Hei. Kanku! Yakshu! Flere kokosnøtter. Haiene kommer, vi trenger flere kokosnøtter. Flere nøtter, fortere. Ah, hei. Skummelt. Pass opp for haien.
Bra jobba. Der fikk vi opp en perle. Flere kokosnøtter. Okay. Flere nøtter, fortere. Haiene kommer. Vi trenger flere kokosnøtter. Flere nøtter, fortere. Okay. Hei. Pass på, Pippi. Hei, hei. Kanku! Yakshu! Hei. Hjelp, jeg tror nesten ikke se. Flere kokosnøtter. Haiene kommer, vi trenger flere kokosnøtter. Hei, hei. Kanku! Flere nøtter, fortere. Flere kokosnøtter. Yakshu! Haiene kommer, vi trenger flere kokosnøtter. Flere kokosnøtter. Hei. Å nei, haien er kjempenærme. Yakshu! Haiene kommer, vi trenger flere kokosnøtter. Flere nøtter, fortere. Yakshu! Hei, hei. Pippi, pass deg. Okay. Ah, hei. Kanku! Flere kokosnøtter. Hei. Kanku! Flere nøtter, fortere. Haiene kommer, vi trenger flere kokosnøtter. Flere nøtter, fortere. Hei, hei. Hjelp. Uksjei. Yakshu! Bra treff, Pippi. Haiene kommer, vi trenger flere kokosnøtter. Hei. Kanku! Yakshu! Ah, hei. Kanku! Flere kokosnøtter. Flere nøtter, fortere. Hei. Kanku! Hei, hei. Hei, du hei. Nå kommer jeg uti. Ja. Hvordan gikk det, Pippi? For meg gikk det bra, men det var jo leit for haien som ikke fikk seg frokost. Å, kjære Pippi, så flaks at det gikk bra. Ja, men nå skal vi se hvor mange poeng vi fikk. Se så mange. Vi kom inn på poengtoppen. Bra! Å, så bra! Ikke dårlig, Pippi. Vi får nok prøve igjen. Lykke til, da. Det er alltid like morsomt å treffe pappa Efraim og kurukuruduttene. Skal vi ikke velge noe snart? Her blir man jo gammel og grå i håret. Oi! Nei, vet du hva? Hvis du skal være så treg at du ikke velger å gjøre noe, så går jeg og legger meg snart. Kom, så går vi inn på kjøkkenet da. Kan vi balansere da? Ja, visst. Bare vi har funnet nok ting, så.
skal vi balansere nå, Pippi? Tja, det er ikke så forferdelig mange ting vi har å balansere med akkurat. Jeg tror noen må ut og tingle etter litt mer. Men vi kan prøve å balansere med det vi har. Klikk på herr Nilsson for å kaste opp en ting. Takk for den, herr Nilsson. Se der, så mange poeng det blir nå. Takk for det. Herlig, Pippi. Hold balansen. Ja, dette er ikke det letteste. Sånn. Fin balanse. Herlig. Nå svaier det. Å, Pippi, du er så sterk. Å, nei! Nå ble det litt for vanskelig, tror jeg. Fantastisk bra. Bedre enn noen gang. Top score! Klikk på herr Nilsson for å prøve igjen. Jaså, du skal kanskje ut og lete etter flere ting. Ha det! Ha det! Ha det! Balansere, det klarer jammen ikke hvem som helst. Skal vi ikke velge noe snart? Her blir man jo gammel og grå i håret. Hallo der! Dette går virkelig ikke an. En liten jente som deg skal ikke bo her alene. Jaså. Det sier du. Hvor synes du jeg skal bo da? Unger som deg skal bo på barnehjem. Men det gjør jeg jo. Hva? Gjør du? Jeg er et barn, og dette er et hjem. Altså er det et barnehjem. Vil du være med å leke sisten med politimennene? Styr med piltassene, så får du se hvor lenge de orker å jage oss. Kom hit! Nå kommer du hit, hører du? Å, du må ikke snuble, Pippi! Oi! Nå fikk jeg tak i deg, din fæle unge! Ja, nå skal du bli med til barnehjemmet. Nei, nå har jeg ikke tid til å leke mer. Men moro er det, det innrømmer jeg. Sånn ja, det var vel gøy. Nå kan vi gjøre noe annet morsomt. Heisan, sveisan, lærer. Hei, Pippi. Er det du som kom på besøk? Ja, det ser du vel. Stille i klassen. Og hva slags æren har du da, Pippi? Tja, jeg var vel mest nysgjerrig på hva dere driver med her egentlig. Ja, du, Pippi. Her lærer vi oss blant annet å lese og skrive. Det er kjekt å kunne. Og så lærer vi oss tall og multiplikasjon og... Men hvis du er så god med plutifikasjon, så kan du vel gjette hvor mange fingre jeg har bak ryggen? Tre. Å nei, du, det var feil. Kan dere se hvor mange fingre jeg holder opp? Klikk på det tallet som viser hvor mange fingre jeg holder bak ryggen. Ni. Nei, nei, mensan. Det er jammen flaks at dere får gå her på skolen, så dere får lært å regne likevel. Kan du gjette hvor mange fingre jeg holder opp nå da, lærer? Jeg tror ikke du holder opp noen finger, jeg, Pippi. Å nei, du, det var feil. Kan dere se hvor mange fingre jeg holder opp? Ni. Ja, visst. Der ser du, lærer. Her har du jammen noen som kan regne. Kan du gjette hvor mange fingre jeg holder opp nå da, lærer? En. Å nei, du, det var feil. Kan dere se hvor mange fingre jeg holder opp? To. Helt riktig. Kanskje det er dere som skal lære læreren å regne i stedet. Kan du gjette hvor mange fingre jeg holder opp nå da, lærer? Ti. Å nei, du, det var feil. Kan dere se hvor mange fingre jeg holder opp? Seks. Nei, det ser ikke ut som dere kan dette med regning i det hele tatt. Kan du gjette hvor mange fingre jeg holder opp nå da, lærer? Sju. Å nei, du, det var feil. Kan dere se hvor mange fingre jeg holder opp?
6. Nei, nei, mensam. Det er jammen flaks at dere får gå her på skolen, så dere får lært å regne likevel. Kan du gjette hvor mange fingre jeg holder opp nå da, lærer? 9. Å nei, du, det var feil. Kan dere se hvor mange fingre... 7. Det stemmer bra, det. Kan du gjette hvor mange fingre jeg holder opp nå da, lærer? 8. Å nei, du, det var feil. 5. Ja visst, der ser du, lærer. Her har du jammen noen som kan regne. Kan du gjette hvor mange fingre jeg holder opp nå da, lærer? 8. Å nei, du, det var feil. Kan dere se hvor mange fingre jeg holder opp? A. B. C. D. E. Du kan klikke på læreren hvis du vil prøve rettskriving. Eller på meg hvis du vil gjette fingre. L. Klikk på det tallet som viser hvor mange fingre jeg holder bak ryggen. Nå, barn! Nå er det på tide med staving! Flaggstang. Skriv det, er du snill. Bruk tastaturet, du. Så får vi se om du kan skrive inn dette ordet. Og ikke skyld på meg hvis det blir noe rart. Men her står det flastgnagg. Det vet jeg ikke hva er. Flastgnagg, det er en sykdom som pappaen min, Efraim Langstrømpe, fikk en gang på sin reise over de syv hav. De fleste fingrene falt av han, så han måtte lime dem fast med Karlsons lim. Og hva blir neste ord da? Gåsemor, kan du skrive det? Mosegrå? Men kjære deg, hva betyr det da? Ja, det er jo den fargen de fleste hodeplagg har. Ja, ja. Da går vi videre med neste ord. Dataspill. Få se om du kan skrive det. Pastadill? Pastadill, ja. Det er grønt godteri til å ha med på kino og sirkus. Det er selvfølgelig laget av pasta og dill. Nydelig, spør du meg. Vil du smake en pastadill til? Jaha, da tar vi neste ord. Blomster, kan du skrive det? Jaha. Og her står det brestmol. Brestmol, det er kurukuruduttespråk. Og betyr omtrent det samme som... Hei på deg, din idiot! Det var jammen varmt vann på lørdag. Ok, jaha, ja. Og hva blir neste ord da? Ulvotter. Skriv det, er du snill. Lurvelott. En lurvelott. Det er en bitteliten grå fugl med grønt nebb. Litt lurvete og pjuskete er den, men veldig glad i å bli kost med under vingene. Ja, ja. Da går vi videre med neste ord. Robåt. Få se om du kan skrive det. Men her står det tårbo. Hva er det? Oi, nå ble jeg nesten litt lei meg. En tårbo er en som bor i et hus der de gråter fra morgen til kveld. De må drikke vann hele tiden for at det ikke skal bli tomt for tårer, stakkars. Jaha. Jaha, da tar vi neste ord. Postmann, kan du skrive det? Jaha. Og her står det moppstand. Men kjære deg, hva betyr det da? Har du aldri hørt om det heller?
Det er selvfølgelig en tann som sitter i munnen på en mops. Og en mops er jo en hund. Det lærer dere vel litt om her på skolen? Ja, ja. Da går vi videre med neste ord. Papirark. Skriv det, er du snill. Men her står det paripark. Det vet jeg ikke hva er. En paripark, ja. Det er en stor, fin park som bare er for forskjellige typer parier. Det kan være parihjerter, parikløver eller pariselof. Og det er alltid et stort parisihjul midt i pariparken. Og hva blir neste ord da? Månelys. Få se om du kan skrive det. Nysemål? Hva er det? Jo, nå skal du høre, lærer, at et nysemål, det er et mål som festes over hodet, og som samler opp nyset når man skal bake pepperkaker. Det ligner litt på et litmål, men har en slags trut som fanger opp hele nyset når du nyser av pepperet. Veldig praktisk. Jaha, da tar vi neste ord. Telefon. Kan du skrive det? Nei, feil bokstav, tror jeg. Det var vel ikke riktig bokstav? Feil bokstav! Elefant? Men kjære deg, hva betyr det da? Elefant! Det er en fjern slektning av elefanten. Den har en snabel som er minst 100 meter lang. Og dermed kan man alltid snakke med slektningene sine som bor i en helt annen del av jungelen. Ja, ja. Da går vi videre med neste ord. Det var vel ikke riktig bokstav? P-A-R-P. Bruk tastaturet, du. Så får vi se om du kan skrive inn dette ordet. Og ikke skyld på meg hvis det blir noe rart. Jaha. Og her står det paparyl. Hva er det? Ja, paparyl. Det er en medisin som kurrekurreduttene pleier å koke sammen. Den kurerer de fleste sykdommer, bortsett fra kikhoste selvfølgelig. Men det har de jo ikke der. Jaha. Ja, nettopp, ja. Jaha, da tar vi neste ord. O-K. Saksofon. Få se om du kan skrive det. Nei, nå må jeg videre. Jeg har massevis å gjøre hjemme. Ha det, Pippi! Jaha. Ha det bra, lille Pippi. Plutifikasjon. Skal det være så vanskelig, da? Skal vi ikke velge noe snart? Her blir man jo gammel og grå i håret. God dagen. På denne gården Katthult i Lønneberget bor en gutt som heter Emil. Han er en vill og sta liten unge. Men med sine runde blå øyne og sitt runde rødkinnede ansikt kan man tro han virkelig er en liten engel. Men det skal man ikke innbille seg. Katthult kunne ha vært et rolig og fredelig sted hvis bare ikke Emil hadde vært her. Han finner på så mye rart hele tiden, den gutten, pleier Lina, piken på gården, å si. Og det var nok sant at der Emil var, skjedde det straks noe ugagn. Hvis pappa Anton fikk tak i ham, ble han sendt rett inn i snekkerboden, og da måtte han sitte og fundere over hva han hadde gjort. Men Emil kan være snill også. Han er en kløpper på å åpne alle grinnene til folk som er på vei til markedet. En gang tjente han så mye penger at han kunne kjøpe seg sin egen gris. Emil er veldig glad i grisungen sin. Når vi kommer til Katthult, ser vi mamma Alma drikke kaffe med prostinen.
Ida leker ved flaggstanga, og Lina har en utrolig tannpine. Hei, velkommen til Katthult. Her er det masse å gjøre. Prøv å klikke litt rundt her for å se hva som skjer. Etterpå kan vi tjene penger av den som skal til markedet, eller gjøre triks med grisungen. Eller hvis du vil, kan vi alltid stikke inn i snekkerboden og spikke tregubber, men der havner vi vel uansett etter en stund. Bare man har gjort noe litt morsomt, så åker man inn i den der snekkerboden. Her prøver jeg å være en grei gutt, men så blir det bare feil. Jeg venter her til du bestemmer deg for å gjøre noe. Kjære grisunge, nå skal vi leke, du og jeg. Har du sett den lille grisungen min? Lille vennen, verdens beste grisunge. Du kan tro han er flink gris til å gjøre triks. Jeg har lært han hele sommeren. Hvis du gir han noe godt, så gjør han et helt spesielt triks. Prøv, så får du se. Hvis du vil løpe sammen med grisungen, trykker du på pilen. Flink gris! Ligg helt stille, grisungen! Bra hvis det kommer en orm og blir redd. Se! Så bra, grisungen! Flink grisunge! Ja, du er flink til å lete, du grisungen. Pass på så du ikke skremmer noen. Vil du løpe i hinderløypa med grisungen? Ok, da gjør vi sånn. Med en gang det kommer et hinder, gjelder det å gjøre et triks. Kast riktig godbit til han. Hvis vi klarer å skremme Lina, får vi flere ting å løpe med. Men faren er at noen tror det er et sprell, så det gjelder for oss å løpe fort videre. Da setter vi i gang. Er du klar, grisungen? Klar, ferdig, gå! Skal du ikke gi han noe godt? Riktig! Ai, ai, ai! Ikke riktig triks! Her skal grisungen sitte! Nei, det var feil triks! Prøv igjen! Her skal grisungen sitte! Riktig triks! Ja visst! Riktig triks! Bra! Nå ble ikke grisungen skremt! Herlige takter! Der er Lina med nye ting! Skrem henne, grisungen! Der skremte vi henne, gutt! Bra! Nye ting! Bra! Nei, det ble litt rart. Prøv et annet triks. Her skal grisungen sitte. Riktig! Skremme på den måten! Dumpingen! Nei du, det går virkelig ikke an! Nå kommer jeg og slenger deg inn i snekkerbua! Feil triks! Her skal grisungen krype! Herlige takter! Høya meg! Rakkerungen, nå kommer jeg etter deg! Ai, ai, ai! Ikke riktig triks! Forbaskad unge! Kom deg inn i snekkerbua! Au da! Der fikk han tak i meg! Gratulerer! Så bra som dette har ingen løpt før! Rekord! Flinke, flinke grisungen! Hei, det er hit i snekkerboden jeg pleier å løpe når jeg har gjort noen sprell. Her sitter jeg og spikker tregubber til de har roet seg ned der ute. Velg en V-kubbe fra V-stabelen, så spikker vi en gubbe.
Ja, den spikker vi. For å spikke drar du bare kniven på vedkubben. Bra! Når du synes du er ferdig med tregubben, klikker du på hylla der du vil at den skal stå, så havner den der. Hvis du vil fortsette på en tregubbe som står på hylla, klikker du bare på den, og så kan du spikke videre. Hvis du ikke er fornøyd med en tregubbe du holder på med, klikker du på vedkassa for å kaste den. At Lina skulle være så redd for grisungen, han som er så snill. Så fint det blir! Den blir ganske bra, den gubben. Nå begynner det å ligne på noe. Ja, der står den bra. Endelig ute igjen.
Vil prostinnen ha litt mer kaffe? Ja, gjerne. To sukkerbiter, takk. Åh, det brenner, det brenner! Emil, hva holder du på med nå? Det var ikke meningen. Jeg ville bare kikke litt nærmere på de fine fjærene til prostinnen. Fy, Emil, du skulle skamme deg. Jaha, ja. Tid for snekkerboden igjen, da. Ok, da var det på'n igjen. Det er bare å velge en V-kubbe fra V-stabel og sette i gang å spikke. Hun ble virkelig fyr og flamme, den der prostinnen. Se der, ja, så fin den ble! Endelig ute igjen! Åh, huffa meg! Jeg har så vondt! Du, Lina, skal du ikke hoppe i høyet snart? Nei, hva skulle det være godt for? Nå har jeg festet tanna med snora. Hvis du hopper, så fyker den ut. Det lover jeg deg. Lover du? Ja da, bare hopp nå. Åh! Mistet du tanna? Nei, det gjorde jeg ikke. Finne på sprell og fanteri, det kan du. Men trekke tenner er du helt ubrukelig til. Emil! Forbaskade unge! Nå, Emil, nå kommer jeg og tar deg! Inn i snekkerboden! Emil! Ok, da var det på'n igjen. Det er... Ok, den tar vi. Det var en sta og vanskelig tann som satt godt fast, den, Lina. Mm-hmm.
Ja, der står den bra. Vil du spikke en tregubbe til? Eller skal... endelig ute igjen. Ja, dette sprellet husker jeg. Jeg ville hjelpe mor med å fange fluer, så jeg satte opp en masse fluepapir om natten. Men dessverre så fanget vi en stor, fæl flue. Emil! Har du satt opp fluepapir overalt? Åh, bare vent du, til jeg får tak i deg! Jeg tror det er tid for snekkerboden igjen. Ok, da var det på'n igjen. Det er bare... Ja, den spikker vi! Så rar far så ut med det fluepapiret på hodet. Se der, ja, så fin den ble! Endelig ute igjen! Nei, men der ligger eggene og blir sure i varmen. Ida, knekk eggene og sjekk om de er sure. Det egget var ingenting i veien med, men nå er det det. Det egget var heller ikke surt. Og det egget der ser bra ut. Ikke surt heller. Det egget ser også ok ut. Oi da, nå ble det visst eggerøret. Tid for snekkerboden. Ok, da var det på'n igjen. Det er bare å velge en V-kubbe fra V-stad. Ok, den tar vi. Jeg synes det er skikkelig urettferdig at jeg må sitte her når det var Ida som knuste eggene. Men jeg vil jo ikke at hun skal sitte her heller. Snekkerboden er mitt sted. Ja, der står den bra. Endelig ute igjen. Kom her, Ida, så skal jeg ordne så du får tyfus. Tyfus? Hva er det? En livsfarlig sykdom. Vent litt. Sånn. Åh, Ida stakkar har fått tyfus. Åh!
Jaha, ja. Tid for snekkerboden igjen, da. Ok, da var det på'n igjen. Det er bare å velge. Ida så jo riktig fæl ut. Lurer på hvordan det står til med henne. Se der, ja, så fin den ble! Endelig ute igjen! Ja, dere skulle sett den svære, skumle rotta jeg fanget den dagen. Emil! Forbaskad unge! Jaha, ja, så var det snekkerboden igjen. Ok, da var det på'n igjen. Det er bare å velge en V-kubbe fra V... Ja, den spikker vi. Ok, den tar vi. Far får vel skylde på seg selv hvis han setter foten rett i en rottefelle uten å se seg for. Den blir ganske bra, den gubben. Ja, der står den bra. Endelig ute igjen. Ida, vil du at jeg skal heise deg opp? Ja, jeg vil se helt Marianne Lund. Det skiler i magen. Ser du bra?
Nå har du sett din siste potet, Emil. Nå skal du inn i snekkebua. Han er ikke så flink. Min unge, nå fikk jeg tak i deg. Nå åker du inn i snekkerboja. Her kan du sitte og tenke over sprellene dine. Oi, det var ikke meningen. Ok, da var det på'n igjen. Så veldig liten Ida så ut når hun hang og dingla der oppe i flaggstanga. Ja, den spikker vi. Se der, ja, så fin den ble. Vil du spikke en tregubbe til? Ellers kan vi gå ut, hvis du tror de har roet seg ned der ute. Endelig ute igjen. Ja, marked, ja. Vi går og hjelper til med grinnene. God dag. I dag er det auksjon på Stornese. Det ligger den veien denne pilen peker. Jeg har lovet mor å vise folk veien dit, men jeg trenger hjelp fra deg. Du kan styre hvordan folk kjører ved å åpne og lukke grindene, og dermed få den til å finne riktig vei. Vanligvis pleier jeg å få en slant av dem jeg viser veien. Prøv å få så mange som mulig til å finne riktig vei, så får vi en masse penger. Husk å ikke la noen stå og vente for lenge bak en grind. Da får vi kanskje ikke noe penger av dem. Noen grinder åpner opp til dyra. Ikke la dem stå for lenge åpne, for da kan dyra stikke av. Hvis dyrene stikker av, må du passe på at de ikke går for langt. Ok, da begynner vi. Lykke til! Hei du, takk for hjelpen med grinnene. Her får du en slant.
Takk for det. Takk for det. Takk for det. God dag. Takk og takk. Og det var jammen en flink grindegutt. Her får du en slant som takk for hjelpen. Takk skal dere ha. Takk for det. Takk for det. Oppsann, der mistet vi noen. Takk for det. Hei du, takk for hjelpen med grinnene. Her får du en slant. Takk for det. Takk for det. Takk for det. Takk for det. God dag. Takk og takk. Tusen takk. Og det var jammen en flink grindegutt. Her får du en slant som takk for hjelpen. Takk for det. Hei du, takk for hjelpen med god dag. Takk og takk. Skal du ha? Takk for det. Takk for det. God dag. Takk og takk. Hei du, takk for hjelpen med grinnene. Her får du en slant. Takk for det.
Og det var jammen en flink grindegutt. Jeg får en slant som takk for hjelpen. Vi har ikke all verdens tid. Bra! Fortsett sånn! God dag, takk og takk. Kan ikke noen åpne grinda da vi har det travelt? Hei du, takk for hjelpen med grinnene. Her får du en slant. Og det var jammen en flink grindegutt. Her får du en slant som takk for hjelpen. God dag, takk og takk. Hei du, takk for hjelpen med grinnene. Her får du en slant. Tusen takk! Og det var jammen en flink grindegutt. Her får du en slant God dag, som takk for hjelpen. Takk og takk. Takk skal dere ha! Hei du, takk for hjelpen med grinnene. Her får du en slant. Takk skal du ha. Hei du, takk for hjelpen med grinnene. Her får du en slant. Tusen takk. Og det var jammen en flink grindegutt. Åpne grinda, vi har takk for hjelpen. Verdens tid. Takk skal du ha. Kan ikke noen åpne grinda da vi har det travelt? God dag, takk og takk. Takk skal dere ha. Hei du, takk for hjelpen med grinnene. Her får du en slant. God dag, takk og takk. Takk skal du ha. Og det var jammen en flink grindegutt. Her får du en slant som takk for hjelpen. Åpne grinda, vi har ikke all verdens tid!
Hei du, takk for hjelpen med grinnene. Her, oi da, går en slant. De dro feil. Kan ikke noen åpne grinna da vi har et travel? God dag, takk og takk. Og det var jammen en flink grindegutt. Her får du en slant som takk for hjelpen. Hei du, takk for hjelpen med grinnene. Her får du en slant. Oi, takk skal dere ha. God dag, takk og takk. Tusen takk. Åpne grinna, vi har ikke all verdens tid. Oi da, de dro feil. Kan ikke noen åpne grinna da vi har det travelt? Åpne grinna, vi har ikke all verdens tid. Ja, det var jammen en flink grindegutt. Her får du en slant som takk for hjelpen. Takk skal dere ha. God dag, takk og takk. Takk skal du ha. Hei du, takk for hjelpen med grinnene. Her får du en slant. Og det var jammen en flink grindegutt. Her får du en slant som takk for hjelpen. Kan ikke noen åpne grinna da vi har det travelt? God dag, takk og takk. Tusen takk. God dag, takk og takk. Takk skal du ha. Og det var jammen en flink grinegutt. Åpne grinna, vi har ikke all verdens tid. Tusen takk. Kan ikke noen åpne grinna da vi har det travelt? Oppsann, der mistet vi noen. Er det noen som kan åpne grinna? Hei du, takk for hjelpen. God dag, takk og takk. Bra! Vis vei for flere! Åpne grinna, vi har ikke all verdens tid! Og det var jammen en flink grindegutt. Grinna, da, her får du en slant som takk for hjelpen. Takk skal dere ha! Og det var jammen en flink grindegutt. Her får du en slant som takk for hjelpen. Takk skal du ha. Åpne grinna, vi har ikke all verdens tid. Takk for hjelpen med grinnene. Her får du en slant. Tusen takk. Hallo, god dag. Kan du være så snill å åpne grinna her? Takk skal dere ha.
Og det var jammen en flink grindegutt. Her får du en slant som takk for hjelpen. Hei du! Takk skal du ha! Takk for hjelpen med grindene. Her får du en slant. Kan ikke noen åpne grinda da vi har det travelt? Oi da, de dro feil. Åpne grinda, vi har ikke all verdens tid. Og det var jammen en flink grindegutt. Her får du en slant som takk for hjelpen. Takk for hjelpen takk med grindene. Takk skal dere ha. Her får du en slant. God dag. Takk og takk. Og det var jammen en flink grindegutt. Her får du en slant som takk for hjelpen. Kan ikke noen Tusen åpne takk. Grinda da vi har det travelt? Åpne grinda, vi har ikke all verdens tid. God dag. Takk og takk. Kan ikke noen åpne grinda da vi har det travelt? Og det var jammen en flink grindegutt. Her får du en slant som takk for hjelpen. Åpne grinda, vi har ikke all verdens tid. Hei du. Takk for hjelpen med grinnene. Her får du en slant. Takk skal dere ha. God dag. Kan ikke noen åpne grinna da vi har det travelt? Takk skal du ha. Og det var jammen en flink grindegutt. Her får du en slant som takk for hjelpen. Er det noen som kan åpne grinda? Hei du, takk for hjelpen med grinnene. Her får du en slant. Åpne grinda, vi har ikke all verdens tid. God dag. Takk og takk. Og det var jammen en flink grindegutt. Oppsann, der mistet vi noen. Tusen Hallo? Takk. Kan noen være så snill å åpne grinda her? Kan ikke noen åpne grinda da vi har det travelt? God dag. Takk og takk. Og det var jammen en flink grindegutt. Her får du en slant som takk for hjelpen. Er det noen som kan åpne grinda? Takk skal du ha. Oi! Der var det noen som kjørte feil. Åpne grinda, vi har ikke all verdens tid. Oi da, de dro feil. Hei du, takk for hjelpen. God dag, takk og takk. Takk skal dere ha. Kan ikke noen åpne grinda da vi har det travelt? Og det var jammen en flink grindegutt. Her får du en slant som takk for hjelpen. Tusen takk! Og det var jammen en flink grindegutt. Her får du en slant som takk for hjelpen. Åpne grinda, vi har ikke all verdens tid. Oppsann, der mistet vi noen.
Hei du, takk for hjelpen med grinnene. Kan ikke noen åpne grinnene da vi har det travelt? Takk skal dere ha. Takk og takk. Ja, det var jammen en flink grinnegutt. Her får du en slant som takk for hjelpen. Takk skal du ha. Hei du, takk for hjelpen med grinnene. Her får du en slant. God dag, takk og takk. Tusen takk. Hei du, takk for hjelpen med grinnene. Vi har galt verdens tid. God dag, takk og takk. Kan ikke noen åpne grinnene da vi har det travelt? Å, det var jammen en flink grindegutt. Her får du en slant som takk for hjelpen. Bra! Fortsett sånn! Hei du! Takk for hjelpen med grinnene. Her får du en slant. Åpne grinna, vi har ikke all verdens tid! God dag, takk og takk. Oi, der var det noen som kjørte feil. Å, det var jammen en flink grindegutt. Her får du en slant som takk for hjelpen. Emil! Har du ikke lært deg å åpne grinner? Folk blir jo så sinte når de må stå og vente. Inn i snekkebua med deg. Å, jeg må løpe til snekkeboden. Forresten, du satt ny rekord. Bra jobba! Så mange penger har vi ikke samlet sammen før. Ok, da var det på'n igjen. Det er bare å velge en V-kubbe fra V-stabelen og sette i gang å spikke. Ok, den tar vi. Ja, der står den bra. Endelig ute igjen. Takk og farvel for denne gang. Se, du har funnet alle spillene. Så flink du er. Nå kan du leke med akkurat hva du vil. Gratulerer. Hei. Hei. Ha det. Kom snart igjen. Hyggelig å møtes. Jeg ønsker dere en god og trivelig dag. Ha det. Vi ses snart igjen. Ha det.
Ta det rolig, lille venn. Nå skal jeg hjem og steke kjøttboller. Ja, jeg må faktisk gå, jeg også. Ha det bra. Ha det bra.